Jeg tror det de to dyreste knappene jeg har trykt på i mitt liv. Det koster noen milliarder per knapp. Men det er likevel, etter min vurdering, en god investering. For det å bygge ut nytt dobbeltspor, Nykirke, Barkåker og Drammen kommer i gang som vi startet i dag, handler jo om at vi går fra å snakke om utbyggingen av Intercity til å reelt sett sprenge det i gang. Og det gir oss veldig mange nye muligheter til å styrke konkurransekraften til norsk jernbane. Så lykke til, gratulerer med dagen, og så håper jeg det ikke går for så lenge før vi er i gang også på Nykirke, Barkåker.